Hva skjer, og dagens første kjaptatt, den går til Uno OG, som er utrolig grei og donerte meg, som hjelper meg bidra til noe utrolig stort, så håper dere kan sjekke ut han. Som jeg gjør nå, folkens, så abonnerer jeg på han. Innen 2 dager så har jeg lyst til å se at det står 100 abonnenter på den kanalen her. Hvis det kommer opp 100 abonnenter på den kanalen, så kommer jeg til å kjøre en heftig 7500 spesial, som dere aldri vil glemme hvis dere klarer å hjelpe han opp, så gjerne gjør det, folkens, støtt han, og bare, han lager utrolig bra videoer. Dere kan se litt av videoen hans her nå, hvor han nå lager... Og yo lads, hva skjer? Og velkommen tilbake til en liten sånn Teenspeak informasjonsvideo, hvor jeg nå skal vise dere hvordan man får tak i det Black Teams Pack, eller Black Background Pack på Teenspeak, som dere vil se at den ligner på det her. Og som sagt, det er forskjellige måter å få tak i det her på. En enkel måte å få tak i forskjellige ulike packs på er å søke på et nettleser etter Teenspeak 3. Teams Pack, download, så du da får opp masse muligheter. Men jeg tenkte man viser dere den Black Demon Packen her, siden den er ganske profesjonell, og ganske, ikke profesjonell, den er ganske etterspørt blant dere, så jeg tenkte man viser hvordan du gjør det. Det er egentlig 5 step, og det tar deg 2 minutter å ordne det her på. Så det første du gjør, er at du closer Teenspeaken, og du må åpne en nettleser. Så vi tenker å åpne Google Chrome her, så bare drar vi den over hit. Så når du åpner det her til Google nå, så vil du få tak i en link som ser sånn cirka sånn her ut. Den vil være linken ned i desk, den tar du og hitter, enter på. Du vil da komme inn på en liten sånn der download-side hvor du skal laste den tingen her. Her står det ganske greit installeringssystem. Close Teenspeak for open, det har vi gjort. Unzip the file. Det må du ikke gjøre hvis du har Windows 10, da vil du slipper å gjøre det. Hvis du har Windows 7 eller andre Windows, så må du unzippe filen. Så trykker du egentlig bare run, den som kommer inn der, og så starter du Teenspeak på nytt igjen. Og for dere som da ikke kommer opp automatisk opp med svart tempack, må da gå inn på selection, hvor jeg skal vise dere hvordan man gjør det. Men som jeg viser dere, folkens, du klikker her, tar lagre, høyre klikker der, tar og åpne, vis i mappen for eksempel, klikker deg inn på den, og her er det. Hvis du ikke har Windows 10, så vil det ikke være sånn, men de som har Windows 10 slipper også extract, men det er egentlig så rett at du bare høyreklikker på den, så velger du det som heter extract, men det slipper vi gjøre. Alt du gjør nå er å høyreklikke på den, da vil det komme opp noe som viser sånn cirka sånn det her er her. Da vil du se en liten sånn, noe som ligner på Teenspeak, en app, hvor du nå trykker på install. Og ja, da kan du krysse ut den siden her, og du vil da få opp enten noe som ser sånn ut, eller noe som ser sånn ut. I ditt tilfelle så er det mest sannsynlig noe som ser sånn ut, en helt vanlig Teenspeak. Høyreklikk på den, og du vil da få Black Team Pack. For de av dere som ikke får direkte Black Team Pack, må gå på settings, så options, og så velger på application, og så gå ned til design, og så velger system, velger temapack, og det er fair. Hvis du ikke får inn den black med en gang, så må du gå inn, som jeg sa nå i sted, på settings, så options. For de som ikke har settings her oppe, så vil det ligge under tools, men da går du på enten tools, og så settings via her. Hvis det ikke ligger settings her, så må du gå gjennom den her, men når leter du til noe som er, så leter du noe, det forstår det. Det går på settings, og så options. Du går ned til det som heter design, og du velger temapack, fair, og icon pack, fair. Jeg kan selvfølgelig velge den packen her. Da ser det sånn ut, da blir det en sånn, ikke sant? Jeg kan velge classic. Da ser det sånn ut, det er helt vanlig hvit pack, modern. En litt annen mer hvit pack, og så det her er den black packen som jeg bruker, det er fair. For de som ikke får direkte black med en gang, dere må gå inn, så sier jeg en gang til settings, options, design, og så velger fair her og fair der. Så vil jeg da få tak i black packen som jeg har nå. Link til en annen original video kommer til å linke ned det, samtidig den neste siden dere skal gjøre det på, for å laste ned linken. Håper dere likte denne videoen her. Er det mer dere lurer på med Teenspeak, eller noe dere har lyst til å se en Teenspeak-kortversjon-video, hvor jeg viser hvordan man setter opp en rask Teenspeak på en kort måte, en enkel måte, ikke noen sånn kjempeavans, så kan jeg gjerne gjøre det. Ellers andre spørsmål til Teenspeak, så jeg gjerne kommenterer dem i kommentarfeltet, så skal jeg svare så godt jeg kan. Dette var min video med Teenspeak, et eller annet bullshit, vi kaller det bare Teenspeak. Ses vi i neste video, folkens. Peace out. Husk også å sjekke ut de folka som jeg har linket på starten og slutten av videoen. Hadde betyr utrolig mye, så dere kan sjekke ut dem. Så ses vi, folkens. Peace out. Sånn. Hva skjer? Og dagens andre intro, eller intro ser jeg, at den går til ZTenny, som også bidrar til noe utrolig stort på min kanal. Så håper dere kan sjekke ut han, som jeg gjør her nå, så abonnerer jeg på han. Dere skal også abonnere han, jeg skal se 150 abonnenter på han her innen 2 dager. Hvis dette skjer, så kommer det ut en heftig giveaway til dere på Gold Premium, på Hive, eller LM-rank på Gomme eller på PvPHeroes. Takk for hjelpen, så håper jeg kan gjøre det, folkens. Sammen så vil jeg at vi skal sjekke ut hans nye klan. Vi skal se videoen her nå, sammen. Så dette er klanen hans, Impetus, Elite-klan, det er en PvPHeroes og Gomme-klan, tenker jeg. Og bare sjekk den ut i beskrivelsen, den ligger her, så gjerne gå også og sjekk ut den. Hvis dere trenger en klan, så anbefaler jeg deg da å sjekke ut ZTenny sin klan. Jeg har vært innom den, og det er utrolig bra spiller der, så dette var det jeg har for videoen her, folkens. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi i neste episode. Peace out.